Er det bare én, eller? Nå er han oppe, nå er han oppe. Nei. Nei, han fikk vel opp han, så det var tre. Ja. I størst, ha det. Oi, oi, oi! Oi, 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 oi. Faen, det er ikke en kjeft igjen. Nei, han traff den. Oi, han er vint som faen, han er der på nå. Ja da. Bra. Ja, jeg er selv til fra en annen verden da. Ja, ja, ja. Nå er det bare en igjen. Har du tatt de bak, eller? Jeg har tatt de bak. Kommer da! Kommer da!